Nå er vi i full gang med tildeling av gaver til lokale lag og foreninger. Husk, i år er søknadsfristen 7. februar. Eidsborg Sparebank er en bank som ikke har eiere som skal utbytte. Derfor kan vi gi penger tilbake til lokale lag og foreninger. På den måten er vi med på å bygge lokalsamfunnet. Skal dere bli med en tur inn i Trømbofjellet, så skal vi se hva ildsjeler har fått til ut fra midler de har fått fra banken. Nå har vi fått fyre av bålet inne i det fantastiske fjellområdet i Indre Østfold. Og her sitter jeg nå sammen med Per Oskar Larsen, som er leder av Flaggtreff, og Tommy Nordli, som er løypesjef. Per Oskar, kan ikke du fortelle meg litt om hva støtta fra Eidsborg Sparebank har betydd for dere opp gjennom året? Først vil jeg si at vi har fått over 500 000 kroner av Eidsborg Sparebank de siste tre åra. Og det har bidratt til at vi har kunnet skifte ut alle skiltene på turløypene, og vi har satt opp flere skilter. Vi har også satt opp store infotavler med kart ved innfartsårene. Vi har kunnet kjøpe maskinelt utstyr som gjør jobben lettere for oss. Og vi har alltid penger nok til å kjøpe materialer til klopper og bruer. Tommy, du er løypesjef og en av primus motorene inne i fjellområdet her. Sånn. Hva tror du at dette området har betydd og betyr for lokalsamfunnet? Fjellet har jo i mange tiår betydd veldig mye for lokalsamfunnet. Både i form av jakt og fiske og mosjon og friluftsliv generelt. Vi i friluftsgruppa har jo jobba målretta nå i de 3-4 siste åra med å vedlikeholde og tilrettelegge for at alle skal ha muligheten til å komme seg ut i denne fantastiske naturen. Veldig hyggelig er det jo at vi møter veldig mye barnefamilier, og spesielt ungdom. Sånn sett så er dette området veldig, veldig viktig. Nå har du hørt noe av hva lokale lag og foreninger har fått til med midler de har fått fra Eidsborg Sparebank. Er du med i en forening eller et lag som har et prosjekt dere ønsker å gjennomføre, stort eller lite, send oss en søknad innen 7. februar. Gå inn på vår hjemmeside og les mer.